mister i pucken bak I mål og ut igjen og så det faktisk 2 ny redusering det kommer tett som Hakker har fått frisk Asker og en meget oppsiktsvekkende utvikling på kampen ja, Dokken, Mikael Dokken nummer 15 gir seg ikke bak mål vinner tilbake pucken også det litt ut av ingenting etter at det ble visket bort en icing der som så litt mistenkelig ut men Dokken orienterer seg ser at Christian Tinn på vei inn I skuddsektoren han som legger pucken ned bak mål Haga mister den, der ser det som Oilers har full kontroll og så slurves det bak mål